viktig å passe på å få i seg næring. Spesielt hvis du lever litt hardt. Da kan det fort bli litt piss med det med næring og sånn. Så jeg tenkte vi skulle presentere en ganske enkel, men næringsrik rett. Nemlig cornflakes. Jeg har en pose her. Jeg har ikke noe saks, men de kan være litt vriene. Dette skal egentlig ikke skje. Men det går bra. Dette går fint. Jeg må bare ta det med råd. Ok, denne her oppskriften her, den lærte jeg en kompis av meg. Han er der nå. Men i hvert fall det er litt spesielle at jeg bruker sjokomjølk. Og det er et par ting å si om den kartongen her. Og det er nemlig for det første, når du åpner den kartongen, bruk pila. På andre siden der, det blir bare rot. Med pila, bruker du pila, så går det greit. Ok. Kan du åpne fra andre siden hvis du skal helt åpne? Jeg kommer tilbake til det. Et par ting til. Hvis du er på nedtur, så kan det være ålreit å teipe over den der teksten på baksiden der, for det står en del syke ting der. Høypasteurisert og aseptisk tappe. Ingredienser. Karaginan. Det er for sånn syke folk som skriver sånn på maten til folk, da. Det er litt mer info enn jeg trenger, i hvert fall. Ok, så er det denne kua her, det er for så vidt greit. Men på baksiden her, er det forsynet med ei ku til. En liten ku, og den er opp ned. Den rene syreflashbacken, da. Ok, ja. Jeg gjør det sånn som dette her, fordi at da blir flaksen liksom litt blød. Jeg har en kompis av meg som lærte meg det. Ikke han som er dev, da, men en annen. Ja, jeg tenker meg også er en dev, han da. Det er for at sukkeret ikke skal liksom feste seg til cornflakesen når den er våt, da. Så du slipper den der grauten i bånd med sukker, det er litt ekkelt, da. Jeg liker ikke det kunne. Det er ikke tilfellig heller, vet du. Jeg sier ikke at det er noen sammensvergelse eller noe sånt, men de folka på Tine, de vet hva de gjør, altså. Ja. All right. Det er en kuer oppi her, da. Nei, faen, jeg driter i det.